Sist gang så vi på den norske storhetstiden, og jeg kalte den norske staten en semistat, en halvstat. Grunnen var at kongemakten ikke hadde det vi kalte volds- og skattemonopol. Kongen måtte dele makten med adelen, det vil si de store jordeierne, og med kirken, som selv var den største jordeieren. Bønden i Norge hadde en friere stilling enn ellers i Europa, hvor bøndene ikke eide sin egen jord. De var livegne og underlagt godsherrens tvang og makt. Vi kan kalle livegenskap en mild form for slaveri. Kongemakten både i Norge og i Europa ga stillinger i staten til venner og slektninger. Både norske og de europeiske statene manglet derfor to viktige kjennetegn på en moderne stat. For det første manglet de volds- og skattemonopol, og for det andre så hadde de ikke et profesjonelt byråkrati. Begge disse to kriteriene oppfylte derimot den kinesiske staten til keiseren Qin, som hadde hersket i det tredje århundre før Kristus. Vi så også hvordan kirken ville påvirke hvordan folk levde og hvordan herskerne styrte. Kirken hadde skaffet seg et moralsk overtak over fyrster og keiser. Kirken forvaltet et overnasjonalt lovverk som begrenset hvilke metoder herskerne kunne bruke for å kvitte seg med motstandere. Drepte de for eksempel rivaler, risikerte de bannlysing og sin sjels frelse. Det ble ikke slutt på at herskerne drepte og voldtok, men prisen de måtte betale var at de mistet kirken og samfunnets støtte, og dermed undergravde de sin egen makt. I Europa eksisterte det derfor en overordnet lov før de europeiske herskerne kom på tanken å opptre eneveldig som kinesiske keisere hadde gjort. I Europa eksisterte det enda en skranke eller begrensning på kongemakten, og det var en representativ forsamling som kongen måtte rådføre seg med hvis han ønsket å øke skattene. Det eksisterte i flere europeiske land en forsamling av adelen, geistligheten, og også noen steder rike borgere, rike byborgere. Og denne forsamlingen måtte kongen innkalle og forhandle med. Denne type forsamlinger hadde vokst fram i middelalderen. Parlamentet i England, Cortes i Spania, Stenderforsamlingen i Frankrike, Stendermøter i Danmark-Norge. Da kongen i Europa forsøkte å skape absolutte enevelder, kom de i konflikt med denne institusjonen, og i ett land, England, var parlamentet så sterkt at de i 1689 kunne tvinge den nye kongen til å underskrive et dokument, Bill of Rights, der han bandt seg til regelen om no taxation without representation. Kongen kunne hverken skrive ut skatter eller holde en stående hær uten parlamentets samtykke. Kongens behov for å skattlegge var derfor avgjørende for den makt befolkningen kunne utøve, eller den makt de få prosentene som parlamentet representerte av befolkningen kunne utøve. Revolusjonen i England førte til at borgerne fikk økt tillit til den engelske staten, og derfor steg også skatteinntektene. I enkelte år under 1700-tallet var skattenivået i England på hele 30% av bruttonasjonalproduktet. Til sammenligning så maktet Frankrike aldri å oppnå mer enn 12-15%. Tilliten gjorde også at staten kunne låne penger fra publikum ved å utstede statsobligasjoner til lav rente. Her ser vi på det bildet som er Bank of England, landets sentralbank, som ble opprettet 5 år etter revolusjonen. De som lånte staten penger, visste at staten holdt ord, i motsetning til det eneveldige Frankrike, som var kjent for ikke å betale gjelden sin, og derfor bare kunne låne penger til høye renter. Slik kunne den britiske staten på 1700-tallet sette i gang en gigantisk flåteoppbygging, som var finansiert med billige lån fra publikum. Den franske staten var derimot tvunget til å stjele eller tigge om penger. Kanskje ikke så rart at britene vant sjuårskrigen mot Frankrike, la oss si 1756-63, en krig som gjaldt spørsmålet om verden skulle være fransk eller britisk. Med den store flåten kunne britene blokkere franske havner og bringe opp og ødelegge franske skip.
I 1789 så den franske kongen, Ludvig den 16., han så seg tvunget til å innkalle en stenderforsamling i Frankrike på grunn av at krigen mot England om verdensherredømme hadde ødelagt statens finanser. Og dette var begynnelsen på den franske revolusjonen. Her erklærer tredjestanden seg som en grunnlovgivende forsamling, og kongen ble tvunget til å skrive under en grunnlov som avskaffet eneveldet. Da den dansk-norske kongen Fredrik den 3. innkalte et stendemøte i København over 100 år før den franske revolusjonen, han innkalte et stendemøte i 1660, var dette også av finansielle grunner. Etter en langvarig krig med Sverige så var statskassa tom, og kongen skyldte borgerne penger. Stendemøtet i København fikk derimot et helt annet utfall enn senere i Frankrike. For å utmanøvrere adelen så tilbød borgerne kongen og hans etterkommere arveretten til riket. Danmark-Norge gikk dermed fra å være et valgkongedømme til å bli et arvekongedømme. Før måtte kongen, når han ble valgt av det adelige riksrådet, skrive under et dokument som het en håndfestning, og det var et løfte om at kongen måtte respektere adelens makt og særrettigheter, privilegier. Etter det som må kunne kalles et statskupp i København i 1660, måtte kongen ikke dele makten med noen, han var eneveldig, sto bare ansvarlig overfor Gud. De tankene som her er presentert, de bygger i stor grad på en bok av den amerikanske statsviteren Francis Fukuyama. Og Fukuyama er som statsviter opptatt av hva som kjennetegner et godt styresett, eller det han kaller en politisk orden. Han peker på tre viktige politiske institusjoner som må til for å skape et godt styresett. For det første så må man ha en stat som har monopol på vold. Staten må makte å kreve inn skatter. Den må ha kontroll på hele sitt territorium. Den må være anerkjent av folket og av viktige grupper i samfunnet. En andre institusjon som er viktig, det er det han kaller rule of law. Og med det menes et sett av regler som binder og begrenser staten. Og disse reglene og normene er i overensstemmelse med moralske oppfatninger i befolkningen. Som vi har sett, så kommer et slikt lovverk fra religionen. Dette er også et poeng jeg hentet fra Fukuyama. Den tredje institusjonen for en politisk orden, det er en institusjon som holder herskeren politisk ansvarlig, i praksis, vil jeg si, et representativt organ som herskeren må spille på lag med når det gjelder skattlegging og lovgivning. I Europa er slike organer, som vi nettopp så på, en arv fra middelalderen. Mens staten konsentrerer eller samler makten, så begrenser de to andre institusjonene den samme makten. Det spennende ved Fukuyama er at han går til historien for å forklare den politiske orden, eller det styresettet som har oppstått i Europa. Fukuyama spør nemlig i hvilken rekkefølge har disse tre politiske institusjonene oppstått og utviklet seg. Hva kom først? Og hva kom sist? Og har rekkefølgen hatt noen betydning? Ja, som vi har sett så har rekkefølgen vært viktig. I Europa kom de to institusjonene som begrenset makten. En overnasjonal lov og et organ eller en forsamling som representerer i hvert fall deler av befolkningen. Disse institusjonene kom før europeiske herskere forsøkte å etterligne kinesiske eneveldige keisere. Dette er viktig å ha i bakhodet når vi senere skal se på hvordan de politiske revolusjonene i Europa kunne fungere som en fødselshjelp for det vi kaller et godt styresett i Vesten.